Maskineri. Vi skulle lage en plate etter Maestro, som gikk veldig bra, og som vi var så fornøyd med. Og så hadde vi gjort den samme formelen bedre, bedre, bedre tre ganger. Sant? Med Om på tur dør, Evig pynt, og så Maestro. Og det pika på Maestro, og det var Universal Tyskland. Så var det sånn, nå skal vi lage nytt album. Og så var det den tiden der, så var det litt sånn... internett var liksom kommet for å bli platesalget. Det var, altså Maestro var den siste plate som solgte. Nå var det liksom tydelig at nå var... ikke streaming kommet, men alt det der med nedlastingen, den MP3-filen og liksom... Det var tydelig at verden var i endring på den planen der. Og det store var, akkurat på den tiden var MySpace. Så det var vi liksom, det hadde vi lagt ut noen sanger og følere og liksom noen sånne greier. Så fikk vi en mail fra en produsent, en kanadier som heter Mark Howard, på MySpace. Og det var liksom sånn snodig timing, for det var liksom akkurat snakket om hvordan skal vi gjøre neste gang, og vi kan ikke bruke liksom, kanskje Jørgen virker ikke til å være så giret, og vi har liksom, vi blir nødt for å prøve noe annet. Så da bestemte vi oss rett og slett for å gå for han Mark Howard. Han hadde jobbet med Tom Waits. I tillegg hadde han jobbet med Bob Dylan, Iggy Pop. Og R.E.M. hadde han vært med. Ja. Nei, Mark Howard var en helt motsatt type av Jørgen. Altså, Jørgen er jo mer rolig og sier ikke sånn mer enn han må. Mens Mark Howard, han hadde mange anekdoter. Og han delte velvillig på navn og historier, name-dropping. Han var en festlig fyr da. Veldig spesiell i matveien. Han skulle ha en japp eller noe sånt. Han levde vel på sjokolade i en måned? Sjokolade, liksom. Så hun kom og serverte litt sjokolade til henne. Var... Han syntes alt maten i Tyskland smakte likt. Jeg husker han sa... I ask for Thai food. I got schnitzel on a stick. Og han var vel kanskje ikke så produsent som jeg hadde trodd. Han var mer sånn engineer, som det heter. Han var mer tekniker, lydtekniker for den. Ja. Og Jørgen er jo veldig underspilt. Han er både kjempemusikalsk, han er kjempeteknisk, han er veldig god smak, han er estetikk. Han har en fullstendig holistisk forståelse som du kanskje ikke kommer på eller verdsetter for dette. Han er så underspilt. Han er liksom... Han gjør det bare. Det er naturlig for han. Men det kunne vi jo se på. Han manglet jo noen av de ekstreme egenskaperne som Jørgen tross alt har. Jeg husker en episode når jeg syntes at jeg hadde så merkelig gitarlyd. Jeg kunne ikke finne ut hva det var. Så sa jeg bare, jeg klarer ikke å spille gitar. Jeg kjenner ikke igjen gitarlyden min. Nei, det er ingenting galt. Jeg bare kjører på. Liksom, alt er bra liksom, med her, signal og liksom, alt det jeg gjør. Så, jeg klarer ikke, liksom. Så måtte jeg til slutt gå inn og se. Og der lå den mikrofonen som stod på et sånn mikrofonstativ sånn, inn mot forsterkeren. Den hadde da tippt. Dunk! Så den lå og tok opp under på gulvet, altså under forsterkeren. Det hørte ikke han. Ikke så nøye med gitar. Nei, så det var litt sånn. Det er veldig sprikende plate, og det var også første plate uten et sånn helhetlig konsept, tekstkonsept. Det skulle være frittstående låter, tekster. Det var nytt med den platen. Altså, først skulle jeg komponere mye musikk til denne neste platen, og det skulle da gjøres på en litt annen måte enn vi hadde gjort før. Det var nytt og vanskelig for meg. Det var ikke sånn at da falt alt på plass, og så var det bare masse mer inspirasjon. Det ble motsatt at ny måte å komponere på, ny måte å lage demoene på. Ingen tekstunivers, for vi hadde jo lagt univers til da. Så sånn, la oss bryte med det, ikke gjøre det. La oss lausrevne tekster. Jeg ble ikke sånn, det var ikke sånn at, ja, nå ble det gøy, nå ble det bedre, nå ble det nytt, og nå ble jeg mer inspirert, for nå er det så mange nye ting. Jeg fikk motsatt at jeg ble frustrert, ikke happy. Masse låter jeg lagde som ikke var gode nok, som ikke ble med. I oppløpet til dette så hadde vi for første gang i vår karriere opplevd at Jan Ove kom, og for så vidt meg, kom med sanger som folk ikke likte. Vi hadde en sånn demosession i Halden, der vi spilte inn sånn 6-7 sanger, der ingen kom med. Alle var bare sånn, jeg vet ikke om jeg har lyst til å spille i det bandet.
jeg var ikke vant med det. Jeg er vant med at når jeg lager noe, og jeg er fornøyd med det, så var det bra. Det er liksom det som var erfaringen. Og det var et litt sånn dårlig omen egentlig i forkant av, du husker den perioden? Ja, jeg husker liksom, det var litt sånn i... Hvor blir det av de gode låtene, ja. Liksom? Bandet var også litt sånn, man prøvde ut ting, det var sånn skepsis, og ja. Sånn der nølen, hva er det som skjer nå, liksom, hva er det dette blir til? Mm. Sånn, det var veldig sånn, kan dette gå, liksom, nesten. Mm. Og da sa Bajan Ove, i stedet for å fikse på deg, eller få deg til å liksom passe inn, så skrot med deg, så lager jeg noen nye, bedre. Det er liksom, sånn, problem solved. Ingen problem, gutter. For han gidder ikke å ha sånn, hvis dere ikke liker dem, så gidder de ikke å holde på mer med deg, liksom. Da er de sangen ute. Og da kommer jo noen ordentlig bra låter. Ja, så gikk han jo hjem og lagt nye, da. Så vi klarte det jo, vi endte jo opp med noe vi reiste til studio med. Men det var en sånn følelse at, vi håper vi kan få ganske god hjelp i studio, at det kan skje magiske ting som vi har opplevd tre ganger før i lag med Jørgen Tern, at han er nye som vi ikke kjenner, at han også er sånn som kan så falle alt på plass. Det var mye... Lang historie kort, så falt ikke alt på plass når han kom til Berlin, for det er bare mer sånn mørke og motstand, og høst og vinter og vind og... Vi fikk jo Rudolf inn på den tiden, ja. Og Petroleum. Ja, vi skiftet plass. Skiftet plattselskap, som også er en del av det nye da. Ja. Som var med og ga forskudd og sånn, så vi hadde et annet budsjett. Så... For han var veldig offensiv. Han sa at vi skal ikke tenke at vi nå slutter platesalget. Vi skal tenke motsatt. Vi skal tenke at vi skal kjøre ekstra hardt på. Så vi hadde jo helt andre rammer på den platen enn andre som gjorde. Jeg husker ikke om det var han som hjalp oss med Berlin, men han ga oss i hvert fall rammen til at vi kunne dra til Berlin og være der en lang... En måned. Ville gjøre alt annerledes, være i en ny by og ny produsent og den biten der. Så for oss opplevde vi liksom, nå er det noe nytt. Det var et kult studio. Det var det. Veldig sånn stort, gammelt. Sånn, gammel radiostasjon. Litt sånn her fra Sovjet-tida på en måte, Øst-Berlin. Da. Det var jo veldig flott akustikk oppe i den salen. Det. Men det er jo kanskje den platen som jeg... Synes låter dårligst. Og det var svære, flotte rom og saler, og vi kunne liksom boltre oss egentlig der, men på en måte, det var likevel vanskelig å få helt til lyden, og jeg synes på en måte platen er veldig sånn, litt sånn sprikende i lydbildet også, da. Det er ingen sånn klar retning i lyden på hele platen. Men ja, vi må bare nevne at vi som mikser, vi reiser ut til LA og mikser meg og Nore, det var jo også... altså, sitte i Jim Henson studio i Hollywood og bytte på hotellet Janis Joplin to kvelden. Når den platen kom hjem, etter de var jo også i LA og miksa den, så det var veldig flott opplegg. Så var det en aldri så liten nedtur. Leksjonen var liksom at du kan sette deg for veldig flotte ramer rundt driten, men det er fortsatt drit på en måte. Jeg husker på den tiden så var det mye sånn debatt om at ting hadde blitt pushet for langt på lyd, og for mye komprimering og sånt, og at det var ikke noe dynamikk igjen i musikken. Så dette her var jo et svar på det da. Fra min side, så synes jeg det er det svakeste studioalbumet vi har. Mm. Både produksjonsmessig, lydmessig og låtmessig. Jeg synes det låt veldig tamt og uinspirert. Det gikk liksom for langt den andre veien. For lite kompressor. Så noen synes jo det låter fint, jeg synes det låter litt kjedelig. Jeg synes det er den dårligeste Kaisers Orkester-plate så langt. Og jeg har ikke tenkt å lage noe dårligere enn det. Så det blir den dårligste platen vi noen gang lagte. Punktum. Jeg er positiv til enkelte låter, som jeg synes var veldig bra, men som helhet så er ikke platen så sterk, da, synes jeg. Fansen er jo ganske delt, føler jeg, på ditt album. Det er mange som elsker det også. Ja. Og så er det noen som synes at den har vært alt for platt og litt sånn.
sikkert ikke at det ikke er så spesielt tekstunivers lenger, og kan jeg tenke meg å ha litt å si òg. Og at de liksom klarer ikke å... Jeg tror de har likt veldig godt det der andre platene som var veldig sånn mafia og forskjellige krig og sinnssykehus og sånn, og så nå kom det litt sånn spredt, og så var det litt sånn... Kanskje en mistet litt sånn egenhalt, kanskje tenkte folk, jeg vet ikke. Vi mistet en del fans. Mange som falt av det. Takk for nå, Kaisers Orkestra. See you. Den som i snitt fått dårligst anmeldelse. Ja, men vi fikk faktisk ganske gode anmeldelser, fordi vi ble hedret for viljen til å eksperimentere og utsette oss selv for risiko. Sånt. Så det var faktisk, vi fikk overraskende gode tilbakemeldinger. Men det var mange som på en måte... Vi hadde mange unge fans som hadde fulgt oss noen år der, som var liksom 18-20 år, og nå var de liksom 24, og nå hadde de funnet noe annet. Så det, sånn, du finner jo gjerne noe annet. Men vi var på en måte villige til å ta den risikoen. Det er mange låter som er bra der, og som vi tenkte vil funke live. Og det funkte ok live. Jeg tenkte sånn som Maskineri og Bastardsøn og sånn. Men vi fikk alle denne helt maks, at du tenkte nå er vi på vårt beste. Jeg tror det trigger noe i oss alle, at det er tøft å eksperimentere, men vi har mer å gå på. Jeg sa til Geir på turnéen på Maskineri etterpå, hvor vi spilte jo utsolgte kvelder sånn 2-3 ganger på rad i Norge, som var superflott. Sånn. Men allikevel, vi hadde vært... Litt, vi spilte kanskje 4-5 dager bare på Maestro. Mm. Og så var det bare 2-3 kvelder på litt mindre liksom, på Maskineri. Mm. Og vi gjorde mye turnering. Så det var sånn, når du kommer langt inn i turneringen, du blir litt, sånn, litt sliten. Mm. Så sa jeg til Geir, kjenn litt på den følelsen dette her er. For det var jo suksess, men det var kjipere enn det var på forrige plate. Dette er det laveste nivået du kan måtte spille med Kaisers Orkester. Dette er vårt lav point, mark my word. Og det har jeg fått rett på. Det har etter det bare gått bedre. Og vi skal aldri tilbake inn der, hverken å lage så dårlige plate, eller spille bare 2 ekstra konserter. Det er jo ingen, det må du skrive med. Jeg synes du er litt streng med deg selv nå, for det er noen virkelig gode låter på denne plata. For eksempel Apokalypse meg, som er en kjemperåd som har spilt masse live. Ja. Den er dessverre dårlig. Jeg synes ikke det er bra lyd på den. Nei, stemmer. Så det er faktisk, hvis du skal høre på den, så er den bedre på en sånn liveplate som du har. Mm. Enden av november er ganske bra. Veldig bra låt, og den låter også bra, synes jeg. Og den andre meg, det er noen fine ballader der, da, synes jeg. Ja. Okay. Og så er det jo faktisk en, litt sånn... vi snakket litt om det der inne, men... jeg har alltid likt veldig godt med En gang i Norbonn. Ja, men den er en nydelig låt, og den er veldig undervurdert, faktisk. Ja. Den låter bra, og det er en utrolig vakker, flott låt som blir veldig fint bygd opp. Mm. Den er jeg veldig glad i, faktisk. Det er bra. Tre-fire låter der, ja. som er veldig bra. Og som faktisk låter om, men så er det jo igjen produksjon og variasjon i lydbildet og det greiene der, så det er virkelig synd på en del låter der, som fortjente bedre. Det er noen ekstremt fine låter da. Ja. For eksempel Enden av november, som er en vakker sang, en av de jeg fortsatt setter på. Jeg synes Apokalypse meg er en kjempetøff livesang. Den er ikke helt rettferdig gjort på plater, for det er så dårlig lyd, men låten er knallbra. Så det er noen høyder av det, da. Jeg synes Bastards sønn er et snodig, morsomme sang. Maskineri synes jeg også noe som er ganske tøft. For der lekte vi også med litt sånn... Vi spiller på loop, og vi tør å forske litt i ny retning. Den ligger faktisk veldig godt. Så den er jo et steg videre i på en måte, i låtskrivingen. Det som skjedde med Jan Ove der, det var polyrytmikk. Du kan ikke snakke om den platen uten å si ordet polyrytmikk. Tre fjerdedel og fire fjerdedel, eller hva det nå er. Eller tre og to, eller hva det er. Så går mot en og halv vei. Ja.
jeg skjønte aldri helt hva det var, men men kan klart å spille det, så da trengte jeg ikke skjønne teorien bare inn, heldigvis. Men det var også et tilskudd. Jeg liker jo egentlig godt Apocalypse meg, og ja, det er jo for så vidt flere så fine. Volvo i Mexico liker jeg litt. Det er litt sånn her gitar-pløye-låt. Et tøft riff på det. Ja, det er sånn, at det går riff bak vokalen der, så det er litt sånn, ja, det liker jeg. Og Ond Sirkel, den synes jeg undervurder. Ja, det er en tøff låt. Den har du skrevet selv. Ja. Men den er Ond Sirkel, jeg synes det er litt kjedelig. Jeg har aldri forstått den. Helt. Men det var et viktig album for oss også, for å se liksom, hva ting er det som funker for oss. Da. Så vi fikk jo testet ut måter å jobbe på som vi trodde skulle funke, men ikke funket så godt. Vi sto egentlig på en sånn terskel til å bli et sånn sigøynerband. Full annen sigøynerband. Vi hadde også tilbud til å reise til USA og bare være et full-blown sigøynerband. Vi fikk tilbud at hvis dere reiser til USA og spiller i to år og bare turnerer to år med bare sånn gypsy punk, så kommer dere til å bli hur store som helst. Og så tenkte vi at, vet du hva? Det gidder vi ikke. Vi klarer ikke jorda. Det kommer til å ta livet av oss, og vi har mer lyst til å eksperimentere eller finne ut av noe annet. Altså, vi har noen musikalske avenyer vi må besøke før vi kan kaste inn håndklær som ambisjonsmessig musikalsk. Noe av det jeg husker best var når Stefan Sundstrøm kom inn en kveld. For han er jo med på Meg og deg, Lu. Er det det den sangen heter? Ja. Du og meg, Lu. Du og meg, Lu. Han var tilfeldigvis i Berlin og kom innom studio da, og sang, og det var et fantastisk øyeblikk. Han hadde med sin datter å huske, og han var ikke klar med en gang. Han måtte ha en viss mengde vin, rødvin, før han var klar. Og det føler jeg du hører på den sangen, at det er ekte det som skjer. Han gjorde det sånn, veldig sånn, i ett take, og satt alle rundt en mic, tror jeg, eller sånn. Ja. Når vi tok og spilte han inn, så var det skikkelig sånn live i det sånn lite rom der. Så brukte vi oljefat på en annen måte. Vi mikta opp, vi teipet gitarmikker til oljefat og slo på oljefat på en annen måte og brukte lyden av oljefatene på en annen måte. Og det ble jo en slags inngang for Jan Ove til det neste igjen. Da limte han en sånn gitarhamburger til oljefatet i kjelleren hans hos seg og begynte å lage beats på oljefatet. Så det også var en sånn helt sånn mekanisk-aktig metode som kom i spill der. Maskineri er jo kule. Ja, det er så kule. Jeg måtte jo lære, det var jo også spesielt, der måtte jeg spille marimba. Så det var liksom alltid trekspill på Maestro, så nå var det marimba her. Så det var litt ekstra å dra på å lære seg der og spille det. Du tok det på strag an da? Jo, det gikk jo helt greit. Jeg følte meg aldri som en fullblods perkusjonist. Jeg var ikke fornøyd med den når vi var ferdig, og så ga man ut. Og jeg visste, nå gir man ut, for han er jo ferdig, vi skal på turné og spille. Og jeg vet, jeg er ikke fornøyd, men jeg får se hva om folk merker det, liksom. Kjempegod respons på anmeldelser. Anmelderne likte han, og fansen. Det var dødsmange som den dag i dag egentlig snakker den litt opp, at ja, det er også en favoritt for mange. Så det blir jo subjektivt. Men jeg er ikke redd for å si når jeg liker platene som er lagt, og jeg liker stort sett alle. Men jeg er ikke redd for å si når jeg ikke liker heller. Denne liker ikke så godt. Men sånne plater har en funksjon. Når en gjør en plate en ikke er skikkelig fornøyd med, så kan en enten gi opp, eller så kan en lære av det. Og skjerpe seg. Jeg har spilt i andre band som har vært borte i det samme. Jeg har gitt ut en plate som har vært veldig skuffende. Og så kan det bestemme seg for at det skal ikke skje igjen. Det ble en liten sånn dupp, og hver gang vi har en dupp, om det er en konsert, eller om det er en plate, eller en sang, så får Jan Ove den der revansj-greia. Og da blir det neste bedre enn
enn noe før på mange. Så er det på en måte en sånn, det en sånn den representerer en slags sånn mellomstasjon da, mellom to kanskje trilogier hvis du kan kalle det da, sant? Ja. Altså, her kommer dette to be continued for at siden den ikke ble så jækla bra, så ble jo jeg ekstremt motivert for å lage noe sinnssykt bra etterpå. Ja. Og etter det så kom Jan Ove med en trilogi. Ja. Var det ikke det? Ja, vi tog jo våre dæmoner, men det... Ja, det ja, stemmer det. Først, på en måte. Men, ja, det var jo B-spor og sånt, ja. Noe som... Forskjellig som ikke hadde gitt ut. Som hadde samlet opp, ja. Men det neste sånn albumprosjektet... Ja, men det skal vi snakke om en annen gang. Mer om det senere. Men jeg vet ikke om du har mer spørsmål til dette. Nei, ja. Uten at du har spurt noen ting. Ja. Ja, men det resonerer jo på en måte frem. Ja, men det er jo bra. Ja. Men da er det egentlig en litt kul overgang. Den slutten der. Ja. For at det, da kommer trilogien. For det er jo liksom, ja, hva gjør vi nå? Ja, nå lager vi ikke en plate, ikke to heller. Vi lager tre, og de ser sånn ut. Og der er det så mye visjoner. Plutselig er det alt tilbake igjen som vi ikke hadde på maskineri. Ja, ja. Det tar vi en annen gang. Det tar vi en annen gang, for det kan vi ikke gjøre nå. Nei. Nå er det videre. Takk for nå, vi snakkes neste... Oi, oi. Ja.